Då har vi något som heter modalprocent. Det står definierat överst på sida 33. Överst på sida 33 så ser vi alltså modalprocent. Det är också något som heter variationsbredde. Variationsbredde. Och något som heter kvartalavvik. Kvartilavvik. Är det många som har hört om detta här för? Dessa tre begreppa. Modalprocent, variationsbredd och kvartilavvik. Har ni också hört om ett eller flera av dessa? Ja, det är kanske halvparten. Okej, okay. Är det från videregående? Det är från kapitel 1. Ja, från kapitel 1. Man har inte hört om det för dere startade kapitel 1 här i statistik. Lite från videregående. Ja. Och hvis vi går hit så ser vi också lite vad vi menar med kvartilen K1, K2 och K3 som står alltså helt överst på sida 34. Där har vi visuellt illustrerat det överst på sida 34. Så ska vi definiera något som heter empirisk varians. Empirisk varians. Och det där är väldigt viktigt som vi ska bruka ofta, och det matematiska uttrycket för empirisk varians, det står på projektorn nu. Och det är det vi ska se lite grann på. Så hvis vi går tillbaka igen, hvis vi går tillbaka igen till det där exemplet om höjde, så hade vi en röd kurva. Ja, vi ser det här. En röd kurva och en kvit kurva. Vilken av dessa två kurvan här har störst varians, tror dere, bare att bruka stirrmetoden utan att göra någon regning? Vilken har störst varians? Röd eller kvit? Röd, ja. Hvorfor har den störst varians då? Hvordan ser du det? För spredningen. Spredningen, alltså en avstånd där från mitten, är mycket större än avstånd där. Så hvis vi sammanligner denna och denna, så ser vi att denna är mycket större och denna är minst. Så det kan vi säga störst varians. Eller om det är störst osäkerhet, kan vi också se. Det är störst osäkerhet. Störst osäkerhet. Så den röda har störst varians och störst osäkerhet. Och nu ska vi ta ett extremtillfälle. Låt oss se nu helt hypotetiskt att alla personerna här, samtliga personer, är 1,70 hög. Samtliga. Alla i klassen. Är 1,70. Antal, stöd och höjde. Och så gör vi sån. Där är 50, är 60, är 70, är 80 och kanske är 90. Kosten har det denna vill ha sett ut. Då ser jag här, här är 10, 50, 100 och då ser jag att det är 100 stycken här då, i klassen.
Hvordan vil den der fordelingen se ut? Hvor mange en 50? Hvor mange en 55? En 60? Hvor mange en 70? Hvor mange en 75? En 85? Så hvis vi lager det her kontinuerlig, da er det jo for så vidt ikke kontinuerlig dette her, men det her da blir bare en strek. Hvis vi har laget en litt sånn kontinuerlig versjon, så skal jeg gjøre det straks. Men dette har vel vært sannsynlighetsfordelingen. Den diskrete, sånn, vi skal fortelle hva det etterpå. Om alle hadde vært 1,70. La oss si at alle hadde ligget mellom 1,65 og 1,75 da. La oss si at vi har de aller fleste på 1,70, men vi har en del som på 1,65. Det litt kortere. Og så har vi noen på 1,65, og så har vi noen på 1,70. Da ble det sånn. Så hvis vi hadde tatt det her i en kontinuerlig forlengelse, hvis det her ikke vært 100 stykker, men hvis det vært 10.000 studenter her, da hadde det blitt så mange streker her, da hadde det blitt noe sånt som lignet på noe sånt. Men når ikke alle 1,70, da har vi litt spredning, litt usikkerhet. Ja, jeg tipper at dere 1,70, men det ikke alle som 1,70 da. Litt spredning det. Så den bredden her, men hvis du hadde bare den i sted da, som så sånn ut. Som så sånn ut, bare en strek sånn som dette. Og ingenting annet. Antall her, og så høyde her. Og her var det 1,70. Hva spredningen her? Null, ja. Det ingen spredning for alle studentene i 70. Hva usikkerheten her da? Ingen usikkerhet. Null usikkerhet. Alle i 70, punktum. Men her vi også ganske konsentrert da. Her vi ganske konsentrert rundt i 70, men litt spredning har vi. Noen i 65, noen i 75. Litt spredning. Hvor mange har sett den formelen der før? Empirisk varians. Nå vi her. Mange har sett formelen empirisk varians før. Opp med han. Ja, det var ikke så mange. Det var under 10. Ok, da må vi gå det her til bunns. Det noen som har sett tegnet her før? Her tegnet her. Empirisk varians. La meg ta og skrive det opp. Empirisk varians. S, x i andre er lik 1 over n minus 1 summe i til n av x i x bar. I andre, ja. Bra. I andre. La oss holde oss til, la oss regne ut variansen, den empiriske variansen på høyden av dere studenter her i klassen, og dere 100 stykker. Og dere har deres reelle høyde. Hva n for noe? Det 100, ja. Det antall observasjoner, om du vil. Selv om observasjoner her folk. For jeg kan si at jeg observerer høyden din på 1,80. En observasjon. Selv om det egentlig folk vi snakker om, så snakker vi ofte her om observasjoner. Jeg observerer at du 1,72. I'en her, den i'en her, den står for en summasjonsindeks fra 1 til 100. Summasjonsindeks. Ikke sikkert dere ser dette her, men jeg skriver her summasjonsindeks. Summasjonsindeks. Om du vil da.
N är antal observationer. Det har vi sagt. Vad är x bar för något här då? X bar uttalas detta här. X bar, vad är det för något? Det är genomsnitt, ja. Här. Det är genomsnittet. X bar. Är någon som huskar vad x bar var? Det är tekniska definition. En del på Anja, och så var det gange. Summe från index lik 1 till av. Det är genomsnitt. För alla av dere sa till mig att jo, då tar vi och summerar. Detta är en sum. Det kallas, det är sigma. Det är grekisk symbol. Först så tar vi och delar på 100 då, eller kanske vi gör först och sist, det är inte så farligt egentligen. Och först tar vi och summerar alla höjderna. 1,72, 1,65, 1,78, pam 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 pam. Alla samman så får vi ett stort tal, en stor höjd. Och så delar vi på. Och så delar vi på antal studenter 100. Så vi tar och summerar och det är snittet. Då får vi ett snitt. Så det här är egentligen avvike från snittet. Detta här. Det där är avvik från snittet. Så den tingen där i andra, jag kan ha med den i andra här. Det avviker från snittet. Och ju större, ju längre från vi är genomsnittet, ju större spridning är det och ju större osäkerhet är det. Så visst avviker är stort, då har du stor osäkerhet eller stor spridning. Så visst snittet är 70, låt oss säga det. Och så har vi en hel gäng på 2 meter här som är basketspelare. Och så har vi lite andra lavere folk på, låt oss säga, 50. Det är stor spredning. Vi har en del lavere folk och vi har några sådana långa folk som spelar basketball, 2 meteringar. Det är stor spredning och då blir avviket stort. Och då blir den empiriska variansen stor. Så vad är den empiriska variansen ett mål på? Det är ett mål på osäkerhet. Det är ett mål på varians. Grejer vi att få in det. Ska vi se. Jag skriver det här och så sätter jag pil ner. Och då kan jag få vara plats där det är ovanför eller något. S, X i andra är ett mål på spredning, mål på osäkerhet, ett mål på varians. Det kan dere gjerne skrive på den formelen der. Formel 1,20. Så er variansen stor? Stor usikkerhet. Og som sagt, her er et ekstremtilfelle. For som sagt, hva er variansen her? Empiriske variansen? Null, ja. Det er ikke noe spredning her. Alle er 70 her. Det er mest ekstreme klassen i verden. Ja, det kan du si. For spørsmålet er, betyr usikkerhet og varians det samme?
Det er et godt spørsmål. Men la oss se på det her med høyde. Hvis jeg skal ta et best kvalifiserte gjetninga mi for hvor høy dere er, så har jeg vel sagt, jo, dere er 70. Så, men avhengig av hvor stor eller liten den spredningen her, så er det litt usikkerhet. Jeg kan bomme veldig mye. Hvis da den spredningen her er stor, så kan jeg, hvis det var uheldig da, å trekke en tilfeldig person, som kanskje en 2-metering, så er jeg 70, det er ganske grov bom. Da trekker jeg det, og du 2 meter, og så er mitt gjetning 1,70, da det stor usikkerhet på en måte. Og da det stor varians, og så stor spredning. Men hvis den var den mest ekstreme klassen i verden, og så har jeg sagt, ok, en tilfeldig person, du, er 1,70. Da har jeg truffet, garantert. Da er det ingen usikkerhet, ingen spredning, ingen varians. Så jeg vil ha sagt, ja, i denne sammenheng her så bruker vi som regel denne språkbruken, spredning, usikkerhet eller varians, litt om hverandre. Så de har ikke klart definert betydningen? De har ikke klart definert betydningen av spørsmålet, og i den sammenheng her så mener jeg at da kan vi bruke, det er et mål på spredning. Det er et mål på usikkerhet og et mål på varians, og her mener jeg lov å bruke litt alle sammen, litt avhengig av smak og litt avhengig av sammenheng. Og da vil jeg spørre dere, hva dere synes er best da, å bruke av disse tre ordene her, hvis vi skal snakke om høyde, og at dere er klassen vår? Synes dere at spredning er det beste ordet? Eller usikkerhet på høyden? Eller varians? Hva synes dere er best? Det kan dere tenke litt på selv. Men det viktigste er at det er mål på spredning. Det her da, hva dette er et mål på? Ja, det tror jeg noen som kvisker er det riktige. Men jeg tror ikke det var noen andre enn dem i umiddelbar nærhet som hørte det. Hva er gjennomsnitt og median og typetall et mål på? Lokalisering, ja. Tyngdepunkt. Hva er tyngdepunktet av denne her enda? Det er på midten. Og tyngdepunktet her, på denne, er jo 1,90. Det er litt større tyngdepunkt. Den er lokalisert her. Så det er to ting. Lokalisjon. Hvor er tyngdepunktet her? Hvor stor er usikkerheten? Skal vi ta et artig eksempel til, som vi avslutter med. Skal vi se nå om vi kan ta og... Jeg tror vi må viske litt her. La oss si at vi har en annen, litt ekstrem klasse. Og så tar jeg noe kontinuerlig, skal fortelle hva det er senere, men jeg ser at her er antallstyd. Studenter, og her er høyde H. Og la oss si nå at den høydefordelingen går noe sånt. Som en kamelpukkel, og der her er en høyde H lik H0 lik, la oss si, 1,50 centimeter. Og der er H lik H1 lik 1,80. Er noen som har lyst til å fortelle med hvordan vi vil tolke og hvordan klasse er det vi står foran om de har hatt en sånn fordeling i klassen? Hvordan klasse har dette her vært? Hvordan skal vi tolke dette her? Jeg har lyst til å prøve seg. Hvordan er den klassen her? Ja. Bare veldig lave og veldig høye folk. Ja. Det er bare enten veldig lave folk eller veldig høye folk. Altså det vil si at omtrent halvparten av dem er 1,50. Jeg skal prøve å ordne den her til neste time.
Enten så altså halvparten av med 1,80 veldig høy, eller 1,50 veldig lav. Hvis det blir sånn det her da, hvordan skal vi tolke denne plassen? Hva en klasse? Det, la oss si det, dere. Hvordan klasse det vi står foran her? Det veldig mange som I80. Men vi har også noen få som I50. Har vi noen som midt mellom? Ingen som midt mellom. Så det betyr vi har, de aller fleste her lange folk på 1,80 cm. Eller så har vi en liten gruppe som på 1,50. La meg gå tilbake igjen til den her. La oss se at jeg går tilbake til den her. Og nå kommer et viktig spørsmål. Hvor tyngdepunktet hen? Hvor tyngdepunktet hen? Det denne klassen. Hvor tyngdepunktet hen? Hvis dette I 50 og dette I 80. Ja. Ja, det bra. Vi må bestemme oss hva du mener med tyngdepunkt, og vi har forskjellige mål for det. Men la oss ta gjennomsnitt da. La oss ta gjennomsnitt, for det skjønner vi hva er. La oss ta gjennomsnitt. Hva er snittet av den her? La oss ta 1,60, for det blir litt enklere å regne. Hva er, her er 1,60. Eller så tar det helt ekstremt da. La oss si at, nei, 1,60, det bra det. 1,60 og 1,80. Hva er gjennomsnittet her? Dere trenger ikke å regne en gang. 1,70, ja. Snittet er på midten. Det betyr at gjennomsnittet er på midten. Så hvis det synes dere da at ofte så sier du at gjennomsnittet er det beste gjetninga du kan ha. Best guess. Men hvis de gjetter på at en tilfellig person i denne klassen her er 1,70, altså midt mellom her, så er det null sannsynlighet for det. Det er ingen som er det. Hvis enten så er folk veldig nære 1,60 eller veldig nære 1,80, men i midten her så er det null. Så det jeg kan være brennsikker på, om jeg gjetter at en tilfellig person, du, er 1,70, så kan jeg garantere deg at jeg er feil. For det er jo ingen som er 1,70. Men det er fortsatt gjennomsnittet. For det at gjennomsnittet er midt mellom disse to kamelpoklene. Hvor sprøtt er det? Så gjennomsnittet er egentlig ikke bestandig best guess. Her er gjennomsnittet 1,70. Da har du en som kan polepoker. Da er 1,70 best guess. Her er 1,70 best guess. Beste gjetning. Her er jo fordi de fleste er faktisk 1,70 i denne klassen. Så det her er gjennomsnittet 1,70. Og her er gjennomsnittet 1,70. De har jammen med det samme gjennomsnittet. Det betyr at gjennomsnittet greier ikke å skille mellom disse to kurvene her. Snittet greier ikke å skille mellom disse to kurvene. Så hvis jeg bare sagt at ok, jeg har to klasser. Den ene har snitt på 1,70, og den andre har snitt på 1,70. Og dere kan ikke si at den ene klassen er dette, og den andre klassen er dette. Du kan ikke se om fordelingen er sånn eller sånn, det kan du ikke si utifra det. Hvem tror dere som har størst spredning? Det er ikke så enkelt å si her, så da må vi gjette. Det kommer an på hvor bred den der er,
Og hvor bred den der? Så det må vi faktisk regne litt på, det ikke så enkelt å si. Men la oss si at den her ganske smal da. Og den her litt bred. Da har vi mye spredning her, og så mye spredning der. Og så må vi legge sammen spredningene, så da blir det totalt veldig mye spredning. Men det må vi regne på inn i formelen da. Og her har vi mye spredning, men det bare en spredning da. Så gjennomsnittet greier ikke å skille disse her. Men spredningen greier det. Empirisk varians, et mål på spredning, den formelen der er viktig. Nå skal vi summere opp en gang til. Lokalisering. Da har vi flere lokaliseringsmål. Et mål på tyngdepunkt, best guess, men best guess er ikke bestandig et godt ord. Men vi kan legge det på likevel. Median, typetall, gjennomsnitt. Det står i kompendiet. Og om vi vil, så kan vi skrive det her egentlig i overskriften på side 30. Spredningsmål. Kan vi skrive det her om dere vil på side 30. At med spredningsmål skriver du bare pam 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 om dere vil på side 30. Øverst på side 30. Så hvis jeg slår opp på side 30 så skriver det her at med lokaliseringsmål. Median, typetall, snitt. Median, typetall, snitt. Når dere har skrevet det, så går vi på neste. Og det er på side 33. Spredningsmål, hva skal vi skrive der da? Skal vi det sette det? 4 da var det faktisk. Modalprosent, variasjonsbredde, kvartalavvik, empirisk varians. Det skriver vi øverst på side 33. Pam, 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 pam. Modalprosent. Variasjonsbredde. Kvartalavvik. Empirisk varians. Et spørsmål på en øving kan være, nevn 3 lokaliseringsmål, nevn 3 spredningsmål. Før vi går videre så vil jeg ha bare en liten kommentar på nederst på side 32. Kan alle slå opp der? Nederst på side 32. Hvis vi skal beskrive den klassen her, den reelle klassen her som er foran oss, den reelle klassen. Den reelle klassen. Hvilke av disse 3 fordelingene her, de er kontinuerlige her da, men det trenger vi ikke tenke så mye på enda. Hvilke av disse 4 fordelingene her, tror dere i virkelige liv beskriver denne klassen her best, når det gjelder høyde? Da har vi høyde på ene siden, og antall studenter på Y-aksen. Hvilken av disse 4 tror dere beskriver denne klassen best? Det er litt gjetning da, jeg vet jo ikke svaret, men jeg har likevel en følelse av hvilken av disse 4 som beskriver denne klassen best. Hva tror dere? A, B, C eller D? Hvem stemmer på David? Klaus? Bjørnar? 1, 2, 3. 3 på Bjørnar. Og Arne. Ja. Jeg tror Arne. Og jo større klassen er, la oss ta et ekstremt tilfelle. La oss si at klassen består av 2 personer. 2 personer. Og den ene er, la oss si, 1,60. Ja, eller la oss si 3 personer. 3 personer.
Den ene 1,60, andre 1,70 og 1,80. Da det en bjørna som beskriver den verden best. Eller hvis vi bare har vært to personer, ekstremtilfellen bare med to personer, da har det sett sånn ut. Er dere enige i det? For da har det vært, da har det sett sånn ut da. Da er det bare en her, en person. En person på 1,60, en person på 1,80. Så det her er, la oss si, to personer. Men hvis vi nå, klassen her har vært 10,000 personer, da har vi hatt hele spektret av folk. Da vil sannsynligheten gå mer og mer mot dette tilfellet. Dette faktum, det er så djupt at vi kommer til å bruke ekstremt mye tid på det her i kapittel 7. Og en av dere som vet hva slags læresetning i henviser til nå, i den grensen når vi har ekstremt mange observasjoner, en klasse på 10,000 studenter, da vil høydefordelingen være sånn som den her. Sånn at vi kanskje starter her på 2, da vil det se sånn ut. Og så hvis det 3 personer, så vil den kanskje se sånn ut. Og så blir det ekstremt mange personer, da vil en før eller senere se sånn ut. Når antall observasjoner går mot uendelig, og som sagt, observasjoner kan være mennesker, men egentlig så mener vi høyden deres, og høyden deres er en observasjon, noe vi observerer. Når antall personer av klassen blir ekstremt stor, da vil fordelingen før eller senere bli normalfordelt, og dette kalles en normalfordeling, som er, hva jeg sier, helt normal. Det der kan dere skrive på figuren der, normalfordeling. Normal, og nå 20 starter vi på kapittel 7, egentlig, men det er bare som en sånn intro, teaser, skal jeg ta og si. Normalfordeling. La oss se på det her en gang til, og dette her er bare en teaser til kapittel 7, for det skal vi gå gjennom grundig på kapittel 7. Så dette her er bare en litt sånn, masserer dere litt på skuldrene egentlig bare, og varme opp til hovedkampen i kapittel 7. Når antall studenter her går fra 150, eller hva verden dere er, til 10,000 og 1,000,000, da vil fordelingen før eller senere, da vil fordelingen, da vil fordelingen gå mot en normalfordeling. Og så blir mer og mer like en normalfordeling. Som sagt, hvor stor må n være, det er litt vanskelig å si, men n lik 2 er åpenbart for lite. Ok, enig i det? Enig? For det er ikke en normalfordeling, det er 2,11 på klart. Og en normalfordeling er bare 1, sånn som dette. Så 2 er alt for lite, selvfølgelig. Hva med 3 personer da? Det behøver ikke være 3 personer dette her akkurat da, men det her kunne ha vært 3 personer. Nei, men vi begynner å nærme oss. Og hvis vi har 4 personer, ja, enda nærmere, og 100 sånn som vi er her, så er vi faktisk, da begynner vi faktisk å nærme oss da. Ja, det er sant, så det er ikke helt riktig da, dette her. Det er at da har vi vet at her har vært 1, eller 2 for eksempel der. Nei, det er helt sant, det er litt små detaljer her. Som gjør at, la oss si at det her har vært 3 personer som har vært der, 2 der, og 3 der.
Så hvis du har hatt en 3-2-3-fordeling, da er det her riktig. Så du har et lite poeng der. Det må justeres litt, det har du rett i. Bra poeng. Og det her sier er å si at vi har tre personer som var tre personer her som var 1,60. Det tre der. Og så her er det to personer som er 1,70 og tre personer som er 1,80. Så da har vi liksom 3-2-3. Da får vi den her. Så om vi er 6-7-8 personer, så er ikke det nok til å være en normal fordeling. Nei, vi begynner å nærme oss ganske fort. Er det noen som har hørt om empirisk standardavvik? Opp med hånden som har hørt om standardavvik. Ja, det var ganske mange, over 50%, 60% kanskje. Så da har vi gjort en ting til. Jeg tror vi skal ta føye på en fjerde her. Skal vi ta og gjøre det? Hvis vi går igjen da øverst på spredningsmål, for dette et spredningsmål. Og øverst på side 33, så skriver vi en lista vår. Øverst på side 33, skriver vi inn her. Under da kan dere gjerne skrive hvis dere vil, men jeg har plass her. Empirisk spredningsmål. Nei. Nå er det ikke tull. Empirisk standardavvik. Standardavvik. Skriver så stygt at det ikke noen skjønner meg. Jeg skal skjerpe meg på. Altså det mitt nyttårsforsett. Å skrive finere på tavla. Vi skal begynne fra med nå. Empirisk standardavvik. Empirisk standardavvik. Det er det fjerde punktet. Og det defineres sånn at det ene er bare kvadratrota av det andre. Men dere vet hva kvadratrota av det er. Kvadratrota det er samme som et eller annet opphøyd i en halv, ja. Bra. Bra, og det tar vi på kalkis. Så går vi på side 36, der er bare noen eksempel på modalprosent og variasjonsbredde. Det leste dere selv og ser på video. På side 37, der er et hotell. Og det kan hende at det er folk som jobber på hotell her også. Og da kan vi se her at det er en fordeling på antall døgn. Hvis vi ser her, her er antall, antall observasjoner. Det er liksom antall personer som har vært på hotellet i en dag. Antall personer som har vært på hotellet to dager. Og her er antall personer som har vært i hotellet i seks dager. Og her ser dere at her er bare en tabell av tall. Og det er litt vanskelig å se hva tyngdepunkten her. Er det mye spredning? Dersom alle gjestene i hotellet der, alle hadde vært der i tre dager. Hvor stor har spredningen vært da? Null, ja. Hvor stor har standardavviket vært? Null, ja. For kvadratrota null er null. Hvor stor har variansen vært? Null. Så hvis det ikke er noe spredning, hvis det ikke er noe usikkerhet, det er ikke noe usikkerhet hvor mange netter hotellgjestene der skal være. For alle er tre dager. Ja, da er det ingen usikkerhet. Det er ingen spredning. Det er ingen variasjon. Det varierer ikke antall dager. Alle har tre dager. Så er det hotellgjester, men sånn er det, og da er det ingen varianse.